Mineraler er grunnstoffer som kroppen trenger. Dette er for eksempel kalsium, jern, jod og sink. Noen av mineralene trenger kroppen å få i seg i større mengder, mens andre trenger kroppen bare noen ørsmå mengder av. Disse kaller vi for sporstoffer. I denne videoen skal vi lære litt om ett mineral og ett sporstoff, kalsium og jern. Kalsium er et av mineralene vi har mest av i kroppen. Nesten alt kalsiumet finner vi i skjelettet og tennene. Selv om mineralet er svært viktig for at du skal ha et sterkt skjelett, har det en enda viktigere oppgave. Dette er å overføre impulser fra nervene og få musklene til å trekke seg sammen. Hvis kroppen ikke får nok kalsium fra maten du spiser, vil blodet ta kalsium fra skjelettet. Hvis dette skjer over lang tid, vil skjelettet kunne bli svakere. Går det veldig langt, kan man utvikle sykdommen osteoporose eller beinskjørhet. Denne sykdommen gjør at skjelettet blir sprøere, og du vil lettere få beinbrudd. Meieriprodukter som ost, yoghurt og melk inneholder mye kalsium. Vi finner også i kalsium i matvarer som spinat, brokkoli, sesamfrø og mandler, men ikke i like store mengder som i meieriprodukter. For at kroppen skal kunne ta opp kalsiumet fra tarmen, er det også viktig at du får i deg nok D-vitamin. Jern finnes i alle røde blodceller i blodet, og har som oppgave å transportere oksygen fra lungene til alle kroppens celler. Kjøtt er den beste kilden til jern, men vi får mest jern fra grove kornprodukter. Dette er fordi vi spiser så mye av det. Ellers finner vi jern i leverpostei, bønner, linser og mørkegrønne grønnsaker som spinat, brokkoli og persille. Jern fra planteriket tas ikke like lett opp i kroppen som jern fra dyreriket. Ved å spise mat som er rik på C-vitamin, vil dette vitaminet hjelpe kroppen med å ta opp jernet fra planteriket. For eksempel kan det være lurt å drikke et glass juice til et av brødmåltidene. Da vil C-vitamin i jusen hjelpe til med å ta opp jernet fra brødet. Risikogrupper for jernmangel er grupper med lavt energiinntak som spedbarn og småbarn og eldre, og grupper med et høyt jernbehov som ungdom i vekst, kvinner som har menstruasjon og gravide. Symptomer på jernmangel kan være trøtthet, andpustenhet, svimmelhet og nedsatt arbeidskapasitet.